Og jeg sa i sted at de kom sannsynligvis kanskje til å synge Tre døde menn i kveld. Og nå tror jeg pikadø at det blir det. Og han som vi nå skal synge, han døde i 1987. Men han hadde en låt med i Melodi Grand Prix i 1988. Det vil si at låta da ble fremført som en postmodem-låt. Og det var en duo som sang den sangen i Melodi Grand Prix. Men denne låta som vi snakker om, den er skrevet av Trygve Hoff. Melodien er av Svein Gundersen. Låta ble faktisk fremført i en film som het 'Drømmeslottet'. Og det var Jørn Hoel som sang den. Ei hand å holde i. Og det er bare å synge med alle sammen. Oh,